Alright, legg bort skolebøkene om aksjer, folkens. Så skal jeg legge bort alt tørrprat om honorar, skatt, aksjesparekonto og alt det gørkjedelige greiene der. Og i dag tenkte jeg å prate om Tesla, som min største aksje og det selskapet jeg har mest penger i. Så jeg håper virkelig dere setter pris på den videoen her. Det er kjempemorsomt å lage videoer som det her. Så si ifra hvis dere har lyst på flere videoer som det her om selskaper og ikke bare om aksjer. Fordi igjen, det er godt å vite mye om aksjer og tekniske ting og praktiske ting. Men hvis du skal investere i selskaper, så må du kunne noe om selskapene, ikke bare hvordan du skal kjøpe det. Så jeg har vært investor i Tesla i 2 år, og nå utgjør aksjen nesten halvparten av porteføljen min. Det var ikke planen. Den startet som en liten en, men så har den vokst som 1500% eller noe, så nå har den blitt kjempestor. Og selvfølgelig, som vi alle vet, Tesla driver med elbiler, solceller og batteri, altså sånne store batteripakker som kan lagre fornybar energi, og de lager selvfølgelig sine egne batterier. Og så er jo programvare også en stor del av selskapet. Det er jo i solid vekst, en vekst som har vært god, men som jeg tror faktisk kan akselerere med tiden. Akselerere. Og de siste 3 årene har omsetningen gått opp 50%. De har levert 100% flere biler. Resultatet har vokst 190%. Og kontanter de har i banken har vokst ca. 430%. Så pilene peker opp. Men selvfølgelig, det har aksjen nå, så la oss se om selskapet faktisk er verdt den prisen det er i dag. Så, og i 2021 så ligger selskapet an til å levere en 800.000 til en million biler, og kanskje så mye som doble penger de får inn i kassa. Så da vil selskapet gå fra 30 milliarder dollar, som er sånn 260 milliarder norske eller noe, til 60 milliarder dollar. Og det vil gjøre de sånn cirka like store som Equinor. Så whips, så var Tesla like stort som Equinor, og de ligger på rundt en fjerdedel av Volkswagen, som er, jeg tror, verdens største bilkonsern. Og de har jo medvind, altså de har virkelig vind i seilene, for skifte fra elbiler til, nei, fra vanlige biler til elbiler er jo stort. Og i 2019 så utgjorde elbilsalg rundt 2,8% av verdensmarkedet. Det er ufattelig lite, men det er fordi folk i mange asiatiske land, Afrika, Sør-Amerika, store deler av USA, så er det ikke så mange som kjøper elbiler som her i Norge da, for eksempel. Vi er vel over halvparten nå. Men innen 2030 så antar, det her var Deloitte tror jeg, at ca. 35% av all bilsalg blir utgjort av elbiler, og det tror jeg er ganske konservativt. Sånne selskaper pleier å være ganske konservative i beregningene deres. Så da vil det gå fra 2,5 millioner elbiler solgt i 2019 til ca. 30 millioner i 2030. Men bare 25 millioner av de består av altså, batterielbiler, altså fullverdige elbiler. Og resten er da plug-in hybrider. Da. Og selvfølgelig, sånn som jeg ser det, og som de fleste vil se det etter hvert, så er jo elbiler billigere, nå er de nesten bedre, de er mer miljøvennlige, enten du tror det eller ei, tallene viser, altså fakta viser at de er det, de er raskere, de har snart lengre rekkevidde enn bensinbiler, og de vil få kortere ladetid, og så kan du legge insentiver oppå det igjen, ikke sant? Så for eksempel i Norge så slipper vi å betale engangsavgift på elbiler, og i andre land så får de jo penger for å kjøpe elbiler da, på en måte. Eller avslag på pris da. Og sånn som det står nå, og dette er jo litt min mening, men også sånn som tallene ligger på bordet akkurat nå, så er Tesla fortsatt langt foran, hestehodet foran kan vi si, på programvare, rekkevidde, sikkerhet, fart, lading, batterier og selvkjøring. Og en del kunder, jeg tror så mye som en femtedel eller noe, betaler allerede 60 000 kroner per bil for å få selvkjøring fra Tesla. Og selvfølgelig, nå har de jo rullet ut betaen, der folk kan la bilene kjøre seg selv under oppsyn, da, og så levere data til Tesla. Og i USA så kan jo bilene så å si kjøre seg selv utenom kompliserte
ja, veikryss og bykjøring da. Så det ikke så mye som står igjen der. Og folkens, det enten du liker det eller ikke, så det lite som slår en 2021 modell 3 Y eller S. Og sånn som jeg ser det, så får du enten billigere og dårligere, eller dyrere og dårligere. Kan forstå de som kjøper en rimelig elbil, som ganske effektiv, men de fleste i prisklassen til Tesla over dårligere enn Tesla. Så sånn som jeg ser det, har du råd, så ender du opp med en Tesla. Og i tillegg så holder også Tesla verdien sin bedre enn noen annen bil på markedet, bort fra sånne klassiske biler som går opp i verdi da. Så ikke bare sparer du penger i bruk, men den holder seg også bedre i verdi igjen, for det ingen motor som blir dårligere og går i stykker, ikke sant? Så noen elbiler tror jeg taper så mye som halvparten av verdien sin innen 3-4 år. Tesla ligger på sånn 15% eller noe. Og jeg personlig, for Teslaen min har jeg brukt 0 kroner på 2 år, bortsett fra strøm og bom. Så jeg tror at jeg konservativt har spart 100 000 kroner, minst på 2 år, bare ved å ha en Tesla. Det kunne vært en annen elbil da. Så sånn som det står nå, så har vi jo line-upen til Tesla. Først har vi 6 i line-upen, som S, 3, X og Y. Y er jo en lille stasjonsvogna, eller SUV-en, som kommer snart. Det den jeg tror kommer til å være mest populær i Norge. Så hvis du tror det mange Tesla på vei nå, så tror jeg du blir overrasket. Og så kommer jo Cybertruck, som en pickup truck. Roadster, som blir verdens raskeste bil. Så har du Semi, en lastebil. Og masseproduksjonsbilen, som Tesla planlegger å lansere i år, neste år, modell 2, som skal være en kjempebillig Tesla, som forhåpentligvis kan bare ta over markedet, sånn som Bobla eller T-Forden gjorde for en god stund siden. Så etter hvert så vil Tesla dekke hele markedet, og bruktmarkedet vil passe på at Tesla også kan dekke de lavere prissjiktene, ikke sant? Så om et par år, ikke sant, har du ikke råd til en ny Tesla til 400 000, så kan du kjøpe en til 250 000 eller 300 000, ikke sant? Og fortsatt ha mye igjen på batteriet. Og utenom det så er det selvfølgelig, og ettersom Tesla ekspanderer og alle konkurrentene ekspanderer, så vil det bli mer konkurranse, og det vil bli mindre og mindre viktig, selve elbilene blir mindre og mindre viktig ettersom forskjellen i kvalitet og rekkevidde minsker. Tesla vil kanskje beholde ledelsen, men de andre vil komme etter hvert, for de er ikke brødhoder, de som sitter i Ford eller i General Motors eller Toyota eller Volkswagen, ikke sant? Så det viktige da kommer til å være ladenettverket, hvorvidt du kan produsere dine egne batterier, selvkjøring, det vil være viktigere i fremtiden, for det der forskjellen ligger. Og som Elon Musk og jeg tror de fleste toppsjefer vil si, det vanskelige er å lage en bil, å lage millioner av den, og passe på at infrastruktur fungerer, ikke bare det å lage en grei elbil da. Så du må skalere det opp. Og som sagt, for at Tesla skal beholde fordelene, så må ladenettverket og batteriet og programvaren holde tritt da. Og de kan jo bygge flere fabrikker, selvfølgelig i årene som kommer. Jeg tror de planlegger å bygge så mye som 2 fabrikker i året. Og bare nå har de jo nok til en 3-4 nye fabrikker, bare med kontantene de har i banken. Og dette er jo noen av verdens mest avanserte fabrikker. De bygger en i Tyskland nå, som snart er ferdig, og de bygger en ny en i Texas. Så da vil de sitte med 4 av verdens største og mest avanserte fabrikker. Og igjen, så jeg tror det store... Store fordelen til Tesla vil være i produksjon, ikke nødvendigvis bilene i seg selv. Og apropos kontanter i banken, de har jo en del bitcoin i banken nå, og jeg tror så langt i 2021 har de tjent titals milliarder norske kroner på at bitcoin-prisen har gått opp. Og nå kan du forresten kjøpe Tesla i bitcoin. Det er bare løp å kjøpe. Men jeg tror du må skatte av bitcoin-gevinsten, samme det. Så den andre delen av Tesla er selvfølgelig energi. Det er en liten del av selskapet nå, men det kan selvfølgelig bli stort.
Energi tross alt et mye større marked, det et av verdens største markeder, så gjør Tesla det godt her, så kan det jo bli stort det også. Nå utgjør det bare en 2 milliarder i omsetning, dollar, så en 7-8% av omsetningen, 8-9. Og det de gjør hovedsakelig at de har tre produkter hovedsakelig. Det soltak, som tak til hus, som ser ut som et vanlig tak, men så solceller. Så har de energivegg, som en pakke som lager energien fra taket i huset ditt, så du produserer og lager din egen strøm. Og så har de industrielle batterier, såkalte megapacks, som kjempestore batterier som lagrer fornybar energi og fordeler det ut når behovet kommer, i motsetning til å sette i gang sånne peaker plants, altså sånne kull- og gassenergiverker som settes i gang når behovet ekstra stort da. Så i stedet for å sette i gang de, så kan du ha energi lagret sånn at ting blir fordelt ut. Og så Tesla har lyst til å gjøre energigenerering og lagring desentralisert, altså at folk kan være sin egen herre, produsere sin egen strøm, ha strømmen i huset, sånn at om noe skulle skje så har de strøm, og de, som sagt, de kan lagre det og gjøre det renere, for selvfølgelig solenergi og batterilagring renere. Vanskelig å skalere opp, i alle fall sånn som det står i dag, men det i alle fall ideen da. Og dette vil jo bli forhåpentligvis renere og kostnadsfritt etter hvert, ikke sant? For igjen, dette flaskehalsen her jo teknologien, batteriteknologien og solceller. Og akkurat nå det vanskelig å konkurrere med kull og gass med solenergi og vind og sånt. Men forhåpentligvis så bedrer det seg etter hvert. For det er litt mer komplisert å lage en solcelle og lagre det enn å brenne kull eller olje. Så, og Tesla taket for eksempel, har de regnet ut, billigere enn et vanlig tak. Så det vil betale for seg sannsynligvis etter 13 år hvis du bor i et passe solfylt område. Og det kunder som har spart så mye som 1 million kroner i strøm over en del år da. Så alt i alt så skal det lønne seg å ha Tesla tak og Tesla vegglagring, sånn at du kan lade bilen din og drive hele huset ditt på strøm. I alle fall i USA, i visse solfylte stater, så dette en no-brainer. Har du pengene klart, så bare kjøper du et Tesla-tak, så vil det betale seg over tid. Og jeg tror det lagd for å vare og generere strøm i en 30 år-ish. Så det jo samme som et vanlig tak da. Og Megapack som jeg pratet om allerede satt ut i USA. Der har de ett eller to. Så har de to i Australia, og de har ett i Kanada også. Så det kommer jo data inn fra disse prosjektene som ser hvor mye de sparer, og hvor mye de genererer, og hvor godt alternativ det i forhold til kull og gass. Så Tesla Energi, liten del nå, prosjektert å bli en større del, og igjen, mye større marked, og hvis Tesla kan bli liksom, du får strøm fra taket, du lager det i veggen, du lader Teslaen din, Teslaen kan også etter hvert sende strøm tilbake til huset ditt i en reversert overføring, så synes jeg det en helt grei pakke. Og da kan du spare forbrukere for altså, uendelig med penger, folk kan til og med tjene penger på å generere sin egen strøm. Alright, så det her jo solskinshistorien, bokstavlig talt, for Tesla. Dette er jo min mening om selskapet. Jeg en investor, jeg en kunde, jeg et fan, så dette selvfølgelig en veldig partisk mening. Og jeg en optimist, selvfølgelig, ellers ville jeg ikke vært investert i selskapet. Men dere trenger ikke å høre det fra meg. Hvis vi ser fram mot 2025, så har ARK Invest, som på en måte the go-to-selskapet når det kommer til Tesla, og de som har gjort den beste og dypeste researchen så langt, og det vel det eneste selskapet som så for seg at Tesla skulle bli noe av det i dag. De har troa på selskapet lenge, de har troa fremover. De ser for seg at aksjen kan runde 3000 innen 2025, som ja, en 5 ganger prisen i dag, så det 400% oppgang. Helt realistisk, det tror jeg de kan nå. De ligger på 5,2 millioner biler levert i 2025. 5 ganger mer enn de kanskje leverer i år. Det tror jeg helt innenfor, det tror jeg de klarer. De kommer tross alt til å sitte med
6, 7, 8 fabrikker innen 2025, og det tror jeg de kan, på de tror jeg de kan dytte ut en 5 millioner biler. ARK tror det mulighet til at de kan nå 10 millioner, det tror ikke jeg. Da legger de aksjen på en $4,000, men det her bare visvass og spådommer, så alt I alt tror jeg sikkert aksjen kan runde 3,000 kroner innen 2025, og de tar ikke forbehold for energi, så de regner bare biler, og Tesla Energi kan tross alt bli ganske stort. Så jeg tror Tesla vil beholde ledelsen sin, og jeg tror de vil dekke massemarkedet med modell 3, modell Y og modell 2, som etter hvert kommer. Ja, jeg tror de passer de aller fleste. Ser du etter en bil, så kan du kjøpe en av de to. Så dekker de luksusmarkedet med S, X og Roadster selvfølgelig. Der har du en sedan, en stasjonsvogn og en sportsbil, så jeg tror ikke du trenger noe mer enn det. Og dessuten så S og X raskere enn Porsche og Ferrari allerede. Og så tror jeg de beholder ledelsen I selvkjøring, batteri, produksjon, lading og programvare. Og sånn som jeg ser det I alle fall, så har Tesla den sterkeste merkevaren innenfor bilen. Kanskje innenfor noe som helst. Selvfølgelig Tesla og Elon Musk da, kombinert. Og jeg tror unge folk I dag, om et par år når de skal ut og kjøpe biler, egentlig bare tenker på Tesla. Jeg tror det top of mind hos de fleste. Og jeg tror de andre merkene seiler litt akterut og blir nok kanskje litt glemt. Jeg tror nok en del selskaper som hadde mye prestisje innenfor vanlige biler, ikke nødvendigvis har klart å overføre den til elbiler. Og Tesla jo synonymt med elbil nå. Og ettersom de vil få billige biler på markedet, og folk begynner å kjøpe bruktbiler, så vil jo dette på en måte, ryktet på en måte, om at Tesla så dyrt og overpriset vil jo forsvinne. Så tror jeg konkurrentene vil slåss om resten. Jeg tror de vil slåss seg imellom, og de vil selvfølgelig utkonkurrere hverandre, men jeg tror Tesla står litt alene overfor de andre, både når det kommer til kvaliteten og merkevaren. Så jeg tror Tesla kan bli verdens mest verdifulle selskap. De går etter energimarkedet, etter elbilmarkedet, og de har selvfølgelig programvare og selvkjøring på toppen av det. Så jeg tror de kommer til å komme I havn. Jeg optimistisk, jeg beholder mine aksjer, mulig jeg kjøper mer. Kanskje du bør kjøpe noen aksjer, jeg vet ikke. Dette jo ikke, jeg råder deg ikke til å kjøpe aksjer, men dette I alle fall mine tanker om selskapet. La meg vite hva du syns om denne typen video, om selskaper. Jeg tenker hovedsakelig å ta for meg selskap som jeg har investert I, for det jo det eneste jeg egentlig kan prate for, og det eneste selskapene jeg har gjort dyp analyse rundt. Takk for at du så på. Si hva du mener om Tesla, enten I kommentarfeltet nedenfor, eller send meg en melding på Instagram. Takk for at du så på. Håper jeg ser deg med neste video. Det blir kanskje tilbake til skolebenken da, om noen kjedelige aksjegreier. Takk for at du så på. Hei da.